Da har jeg beveget meg over til denne standen til Eirin, og jeg ble jo litt satt ut og påvirket av disse fargene, og ikke minst bil og energien og det som har gjort med denne bilen. Og ikke minst så har jeg Eirin ved siden av meg her. Du kan jo kort fortelle om både bil og deg selv. Ja, jeg heter Eirin. Jeg fra Tvedestrand. Kjører da en Volvo 940 Turbo fra 1998. Når jeg kjøpte bilen så var det en brun gubbebil, og nå er det en rød prosjektbil. Og dette med gubbebil, det slår litt på meg. Jeg kan kanskje kjenne litt på den følingen, men jeg er jo glad når ungdommen tar gubbebil og forvandler den til livsglede, kan man si. Ja. Og det er jo en litt essensiell dette med livsglede og bilen din. Det hører jo sammen. Ja, det gjør jo det. Det var bilen kjøpte jeg som 18-åring. Hadde null interesse og gikk over på full interesse. Kunne fylle olje- og spylevæske. Kjøpte bilen for å imponere guttene. Og så grodde det på meg. Ja. Og jeg har vært gjennom mange faser i livet, men den dypeste av de var da jeg var helt nede i livet og ikke så noen mening med å egentlig leve lenger. Og ting var veldig tungt og veldig vanskelig, og da fikk jeg hjelp. Den hjelpen jeg trengte, og jeg hadde familie og venner som startet en spleis. Drømmen av, som alle andre bileiere, så er jo det å lakke bilen. Og da var det en start der, og ting gikk oppover, og da har jeg brukt denne bilen her som glede i livet mitt, og den har mer sentimental verdi for meg enn det jeg noen gang kan forklare. For denne bilen her har vært gjennom alt for meg. Det hadde det ikke vært for familie og venner, så hadde ikke jeg stått her, og det hadde i hvert fall ikke bilen gjort. Dette er egentlig til ettertanke for veldig mange av oss, og jeg må jo si at det blir litt, ikke bare litt, det blir veldig rørt når jeg hører den storyen, og dette har vi, mange av mennesker kjent på, meg inkludert også, men dette med vennskap, nære til venner og våge, det handler om våge også, og så ta imot hjelpen og bli løftet opp, og ja. Får man energien tilbake. Og så er det også det at jeg har jo ikke gjort alt på denne bilen selv. Man må jo få hjelp av andre til å kunne lære. Jeg fikk hjelp til å bytte motor. Jeg har lært så mye av det. Jeg har byttet bakstilling, lært enda mer av det. Og hele bilen, jeg vil vel kanskje si at det eneste som står igjen som originalt på denne bilen her, er ledningsnettet nå. Resten er byttet ut. Og gjør det grundig med andre ord. Vi legger ut noen bilder fra de forskjellige tingene som er gjort her også. Men i forhold til denne best live, så kom nå hit på stand og se på den og opplev den. Og ikke minst disse venner du har som et nettverk rundt her også. Det er jo en fin gjeng. Jeg har masse venner. Jeg er ikke alene om det. Nei. Jeg har Lilly som står der. Jeg har Caroline som står der, og Lena som står der. Og vi har det kjempefint. Og det vet jeg alt om, for jeg møtte dem på Oslo Motorshow i fjor. Og dette var en gjeng med flotte jenter med en dyp interesse for ting. Så igjen, ta turen hit og opplev dette. Du har også en Instagram-konto. Instagram-kontoen min er der. Ja, og der kan de følge deg. Der kan de følge oss. Ja, og kan du kjapt si hva Instagram-kontoen din er? Ja, Eirin Rombeck, bare rett frem. Og vi er også ta sted på Oslo Motorshow i år. Så for de som ønsker å besøke oss da og se på enda flere biler, de må jo bare komme dit. Ja. Da ser vi tusen takk til besøket deres her som Motorama. Tusen takk for at du kom. Og jeg er helt sikker på at vi møtes igjen på Oslo Motorshow i oktober. Tusen takk. Jeg må få gi deg en klem. Det var veldig kjekt å se deg. Takk.